I dag kommer det 5 tilfeldige personer inn i studio, og vi skal gjette hvem av dem som er komikeren. Gutta har fått på seg detektivkostymene, så vi er klare for å gjøre litt gravarbeid. Ok. Da lurer jeg på hvor er Willy? Ja, Finn Willy. Dere ser ikke så blid og sånn ut da. Men de er ikke nødvendigvis blide. Nei. Det er vi som skal være, det er audiensen som skal være blid. Ok. Ja. Så dere alle er komikere? Hvem er morsomst stakker da? Det er nok meg, ja. Morsomt. Det er deg det? Det er meg. Jeg synes ikke nummer 3 er særlig morsom i hvert fall. Jeg vet ikke hvorfor. Det er litt for å si det sånn. Vi kan jo begynne med nummer 1 da. Når var første gang du sto på scenen? Da var jeg 20 år, student. Og du har gjort det fast siden liksom? Jeg har vært litt av og på, men nå er jeg i gang igjen. Du er egentlig en veteran du da? Eller hvor gammel Ja, er du? når jeg ser de kidsa her, så er jeg jo det. Så. Hvor gammel er du nå? 39. Ja. Ok. Å, faen. 19 år, 20 år i gamet, da. Christ. Det er rimelig sjukt. Ja, trekk fra 5 kanskje. Så. Du da? Det startet med at jeg spurte om kompiser, om jeg kunne ha liksom show for de i bursdagen og sånn. Fordi jeg synes det var jævlig lættis. Så 5.-6. klasse. Det er sporty, ass. Ja, Ja, det var ikke dem som så var det jævlig lættis. Nei, de spurte ikke meg, nei. Men du har stått på scenen også? Ja, det har jeg. Etter hvert. Hvor har du stått da? Nei, jeg er jo fra Arendal. Er du fra Arendal? Jeg er fra Arendal, ja. Du snakker jo akkurat som... Nei, jeg hører ikke dialekt. Det jeg skal finne ut av. Jeg er fra Arendal. Hvorfor skal du ljuge om det? Hvis det er noen som skal gjøre det, så ligger. Ja, du, når var det du begynte? Hvor lenge har du holdt på? Nei, jeg startet jo som putti-plutti-pott, da. Hæ? Hva sa Putti, hva kalte du det? Putti-plutti-pott. Ok, Ok. hva er Vi det? har ikke tid, for vi må finne skjegget. Men er ikke det en gutt? Putti-plutti-pott? Så bare fordi at jeg er kvinne, så skal du ta den. Nei, altså... Nei, Du virker litt sånn, seriøs hele gjengen? virker litt sånn teaterdame, vet du. Det er veldig Jeg bra. kjenner flere jenter med skjegg, ja. Det er jævlig hyggelig, de også. Det er Og faktisk du, nummer 4. Hva da? Hvor lenge er du komiker? Det er ikke noe å le på hytta. Du kan smile litt da. Ja, hvis det hadde vært noe å le av, så. Ok. Hva var spørsmålet? Nei, hvor lenge har du holdt på? Når har du begynt det? Første gang jeg sto på scenen var i 2018. Og så vil jeg si at jeg på en måte begynte mer ordentlig da for 2 år siden. Og da har du står du ofte, liksom? Ja. Får du folk til å styre og sånn da? Får du mange til å le? Er du liksom en publikumsfavoritt? Lyser rommet opp når du kommer inn der av din utstråling? Ja, så det er jo, du har jo forskjellige komikere da, så jeg vil jo si at jeg er en som bringer energi til det. Ja, det er gøy. Hvem er din Hva favoritt? Men ja, det er lættis Vi ler jo som da. faen. Men hvordan type humor er du har da? Litt sånn mørk og på spissen. Og så Kontroversiell, litt lite- liksom? Kontroversiell, liksom? Ja, men prøver å holde det innenfor noe alle kan le av sammen nå. Er lov å bruke huet, liksom. Ja, men nice. Ja, nice. Og nummer 5, hvor lenge har du holdt på? Jeg har holdt på i 2,5 år. Ok. Og du har stått på mange scener, liksom? Ja, jeg har stått på masse scener i Oslo. Glad i publikum og de som ser da. Det er bra. Showet. Publikum glad i deg da? Hæ? Publikum glad i deg? Ja, publikum elsker meg. Utfordrende med det. Det lyser rommet opp når du går inn i dag. Ja, men hvis vi begynner i midten der, da, på jenta, hva er din største styrke som komiker? Liksom? Det er jo det at jeg er bergenser, da. Og at jeg er kvinne, selvfølgelig. Jeg synes det er svakhet nesten, ja. Og kvinne? Men er du veldig fysisk i humoren, eller hvordan er det? Fordi hvis du er totti-plotti, det er veldig sånn løper rundt og spretter. Jeg er tøtti-plotti, hva faen er det? Har du ikke sett det teaterstykket?
når du var barn. Jeg har ikke tid, for jeg må finne Jo, skjegget. jeg kan jo Oskar, du vet ikke om Atle Antonsen engang. Du har null... Det er Oskars claim til høykulturen. Ja, at han eneste tilhører du har noe fulgt litt med på mer er putt i panne og... Jeg er en del av kultureliten, egentlig. Hold kjeft. Men gutta, jeg tror vi må prøve å få dem til å si noe funny. Men vi skal det. Det er jo ingen av dem som er komikere, Vi skal, det virker som. Baris, vi har en plan for hva vi skal gjennom her, og det kommer neste... Les hva som står her. Vi skal dit. Vil ha en komiker kledd seg som første her? Så du meg? Det er jo... Jeg er vant til å ikke bli gjenkjent, så jeg kan jo egentlig ta meg gjøre det litt lettere. Fy faen. Det der er jo en joke i seg selv. Hva er din styrke som komiker, da? Hva er det beste med deg som komiker? Nei, det er kanskje å kle meg ut, da. Og by på meg selv. Det ser faen meg ut som du har tatt noe helt random fra Henke sitt. Ja, det er Gucci-LO, det. Han nummer 2 der, han sa jo sånn, ja, jeg er mest funny. Og komikere er jo ofte litt sånn, trykker seg selv ned. De vil ikke si, ja, jeg er morsom. Hvor mye tar du for en gig? Jeg kanskje ikke heter gig. Jo, da jeg kaller det gig. Jo, du er gig. 1500. 1500, ja. Nummer 5. Hvor mye tar du sånn ish for en gig? Jeg har minimum på 5K. 5K? Minimum på Så 5K. du lever av det da, eller? Ja, det kommer an på en god måned eller ikke, da. Hvor ofte blir du leid inn, da? Hvor ofte blir du leid inn, da? Hvor ofte jeg blir leid inn? Ja, det kommer jo an på om det er god Men måned pris av eller ikke, 5K. men jeg har liksom, prøver jo å ha, ja, 7-8 gigs i løpet av en måned, da. Hvordan får du de jobbene? Hvordan jeg får det? Ja? Nei, det er jo å gjøre sånn som komikere gjør, da. Jeg drar på komikereventer, og så spør jeg de komikerne om jeg kan få lov til å være med og stå en gang. Så får du bare, så betaler folk 5000 kroner for det. Men hvor er det du typisk står da, når du får 5000? Ja, da må jeg tilbake igjen til der jeg er fra. For der er det jo lett å på en måte selge seg inn. Jeg er fra Indre Østfold, så jeg må på en måte tilbake igjen dit, og da kan jeg stå i Askim. Ja, Mysen Type Hit. Askim? Askim. Ja. Det skal jeg notere meg. Jeg har noen kontrollspørsmål til det etterpå, skjønner du. Askim. Jeg kjenner de som pleier å stå der. Okay. Nummer 4. Hvor bruker du å stå når du så ofte står? Hvor som helst hvor det er publikum. Noen ganger drar man dit det er mindre publikum, for da får du en ny... Svada. Jeg får litt sånn sykehusklovn-vibes an til venstre, og er det egentlig komiker? Jeg føler han er bait. Baris hadde spørsmålet nummer 4. Jeg skulle bare spørre om han hadde stått mye i sola. Sola? I Stavanger, altså? Ja. Ja, du tenker at jeg er bleik, liksom? Nei. Men en ting som kan være litt sånn, hvor det er litt vanskeligere å kanskje fake det, det er jo rett og slett hvis du bare får... Smakebit av en bit? Ja. Smakebit? Smakebit? Vi vil ha en smakebit fra deg til venstre, eller deg nummer 1. Ja, kommer rett fra Geiranger. Det var ingen som så meg. Eller fant meg. Det blir fin, for at det var på sånn laken over. Det er som joken. Nei. Det er ikke no-joken, det er ikke noe laken, det er jo Finn Willy. Det var ingen som fant Willy. Ok. Det er... Var det bra i bryllup? Helt opp. Men jeg får ikke lov å si noe. Det var ingen som så han som vet at du var her. Det er riktig. Ok. Vi kan sikkert gå videre da. Ok. Meg? Vits. Tror du noen digger 020 ser det her, eller Oskar? Hæ? Tror du noen digger 020 ser det her, Oskar? Digge 07? Hva er det han sier? Tror du noen digge 07-ere ser det her? Jeg lager ikke innhold for de, så jeg lager innhold for 25-35. Ja. Så det tror jeg ikke. Men Ja, hva Ok, sier så du? 07-vits, ja. De er jo klassisk geniale. Du tenker... Ikke komiker. den er for lavthengende for en komiker. I midten. Jeg Har du en vits? tar hånden Hæ? og samler min underarmsvette og sniffer.
Det der veldig typisk komiker. Det sjukt typisk komiker. De spiller på å være dritkleine og rare og ikke i mening. Det sånn, I hvert fall I starten. Og så føler jeg til det kanskje at hun misliker oss litt, og komikere jo ikke noe fan av oss. Nei, komikere liker ikke oss fordi vi for mainstream, og det der var alt annet enn mainstream. Men du ser det I stilen nå. Hun går jo som en spåkone. Ja, men det synes jeg... Skal jeg spå fremtiden din? Ja, gjør det. På spotten. Britus. Kan du det? Men nå må jeg bare... Ikke hvis du ser noe bad da trenger du ikke å si det. Jo, bare si det. Det en vits da. Ok. Ja. Spådommen. Fremtiden. Herregud. Vi må gå videre. Jeg kan spå din fremtid. Du kommer til å jobbe som kunst- og håndverklærer på en syk barneskole eller noe. Men du kommer til å kle det bra. Ok, da Dag Sørås I midten her. Ja, det var gøy at du nevnte Dag Sørås. Som dere hører, jeg jo fra Østlandet, og moren min lot meg bare snakke Østlandet da jeg var liten. Men faren min fra Nord-Norge. Og så lot hun meg ikke snakke nordnorsk da jeg var liten. Men mor mi sendte meg nylig en artikkel. Jeg tror hun var litt sånn skam over at jeg ikke fikk snakke nordnorsk da jeg var liten. Så hun sendte meg en artikkel hvor det sto at nordnorsk har stemt inn til den mest sexy dialekten I landet. Og det skjønner jeg ikke helt. Fordi jeg har hørt min far ha sex, og han har hørt meg ha sex, og ingen av oss likte det. Her det jo faktisk. Ja, ok. Her var det jo litt... Det passet nordnorsken bedre, synes jeg. Faktisk. Ja, det fint. Du passer ikke trønderdialekta. Hæ? Hva faen sa han? Han her bygde det jo opp ordentlig. Her var det jo build-up, klassisk stil, og så litt sånn punch. Det var ikke dritfunny heller da. Nei, men det jo ikke den det det da. Da. Du pisset på meg. Ok, nummer 5 da. Yes. Hva kaller man en kvinne uten armer og bein? Fuck nugget. Nei, det noe du har lest på 4chan. Men kanskje jeg tror prøver en sånn Vegard Tryggeseid-variant. Og det går ikke I... Hendene litt sånn med å tale for. Hvis vi går gjennom vitsene igjen. Gå gjennom vitsene, det var ingen av dem som verdt å repetere. Nei. Jeg synes kanskje nummer 1 skal ut først. Nei! Han jo komiker. Ok, ja. Han som tar minst 5000 og påstår blir leid 8 ganger I måneden. I Askim. Da tjener han 600-700 I året da. Det skal skattes også. Masse skatt. Ja, men fortsatt, det jo fortsatt 600k I året som komiker. Da det jo ganske svær, det ikke da? Jeg trodde komikere fikk utbetalt lønna I ølbonger, ja. Men... De gjør det, stort sett. Jeg tenker nummer 5, fordi det virket ikke som om det var liksom sånn... Ikke synes jeg det var spesielt funny, og ikke var det noe sånn... Det vil jeg bare si takk for, Oskar. Det var snilt. Ja, nei... Det en vits. Nummer 2 her nå. Han var veldig på at han var morsomst. Altså, det ikke komikeraktig å gjøre. Og han begynte å snakke om 07 og det greiene der. Komikere driver ikke å svare på TikTok og følge med på hva Oskar Westerlin gjør. Det skjedd ned på innad I yrket. Så jeg tror nummer 2. Jeg tenker nummer 5. Hva tenker du, Snorre? Ja, jeg tror også nummer 5, ass. Jeg støtter Baris, jeg. Nummer 2. Faen, altså, skulle du gjøre det vanskelig. Jeg støtter Baris på nummer 2. Nei. Herregud. Hvis det redemption på nummer 5 og nummer 2 her, da. Ja, det tvekamp på dere. Hvis nummer 5 Jeg skal starte? Ja, hvis du begynner. Det bedre å ha Parkinson enn Alzheimers. For det bedre å søle ølen enn å glemme at du hadde den. Bedre å søle ølen enn å glemme at du hadde den. Har du Parkinson? Nei. Ok, ja, men det litt sånn vitser du leser da. Men det Det var lættis. Det var lættis, ja. Nå må det stå sånn. Pappa, min pappa, han sa at du skal ikke slå en jente. Så jeg slo 2. Nei. Du skal ikke slå jenter. Som flirer av det. Ja, men dere fortsatt på nummer 5? Eller vil kanskje dere bytte lag? Marius tok det seriøst, han.
Jeg bytter fra nummer 5 til 2. Beklager, nummer 2. Du er herved ut av konkurransen. Du skal ikke slå barner og hunder, med mindre de gneldrer. Greit, vi må komme oss videre i programmet her. Alle komikere har på et eller annet tidspunkt gjort noe som heter å såkalt bombe. Hvor ingen ler, er det ikke det? Det er at ingen ler. Da suger du på jobben din, da. Hvis det er jobben din å få folk til å flire, så klarer Jobben din er å gamble, du taper inn imellom, gjør du ikke det? Det er ikke sånn at du vinner hvert spinn. Ja, det er noe annet. Anyways, Willy. Har du bomba noen gang, og kan du fortelle oss om Har dessverre det, altså. Jeg vet ikke om dere husker Rune Øygard, den er pedofil ordfører i Vågå. Ja, jeg skjønner. Ja, Han vet vi godt hvem er. Ja. Jeg var på en lokal scene oppe i Vågåmo, der hvor han kom fra. Og da begynte jeg med hvor er Rune Øygard, så viste det at han satt i salen, og det var ingen som lo. Han satt i salen? Ja. Fy faen. Og det ble ganske kleint. Det kan jeg tenke meg. Og de lokale der, de synes ikke det er så gøy med at det er den største kjendisen heller. Det er et sårt tema i bygda. Ja, faktisk. Ja. Men hvorfor faen får du være på komiklubben, da? Hva sa du? Ja, hvorfor får han sitte der, da? Hvis han De kan jo ikke slippe den inn. Han er jo pedo. Ja. Det er 18-årsgrense på sånn komikerklubb. Ja, hvis jeg arrangerer fest, så får ikke pedoene komme på min fest. Nei, men det er jo ikke en fest, da. Det er jo et vanlig utested. Og hør på hvem som forsvarer pedoer, da. Ja. Ok, neste er det. Ja, meg. Ja, deg, ja. Det var jo en hendelse. Litt sånn rare settinger. For jeg skulle være på et gamlehjem. Og det var litt kleint. Fordi jeg hadde jo hatt en sånn her monolog fra Kvinneguiden som handler da om at kjæresten min tar meg bakfra, så tisser han fra seg etterpå. Og at det føles litt som en tarmskylling, egentlig. Greien er at jeg får overtenning. Så jeg går inn i noe litt... Jeg skulle likt å se deg få overtenning. Ja. Og det, ja. Det kan godt være at jeg har det. Jeg blir desperat, ja. Ja, det var gøy. For greia er at jeg får skikkelig overtenning. Jeg tror på at hun har bomba. Ja. Det tror jeg på. Ok, har du bomba? Ja, jeg har bomba. Og da drev jeg og jobbet med noe nytt materiale, hvor jeg spurte publikum om det var lov å kødde med folk med handicap da, og mobilitetsvansker. Og da sa jeg at jeg skulle teste en vits, som jeg hadde testet for en kompis, som var som hadde mistet begge armene da. Og så sa jeg, ja, den er ikke så bra. Ja, han klappet ikke akkurat. Og så rett etter det da, så gikk det en fyr i rullestol opp på scenen og drepte hele showet. Så det var jævlig dårlig timing. Men han kompisen er halvveis til å bli fucknugget, han da. Han har mange tvarmer. Ja, ok, Det er så sykt å kalle noen som amputerer armene for en fucknugget. Du kan ta og klippe den her ut, altså, hvis du vil. Det er faen meg helt tragisk. Altså. Jeg bare spilte på... Ok, nummer 5. Nei, da blir det 4 da. Ja. Det var... I Indre Østfold så har vi sånn grendehus. Der har vi krikk. Og det er sånn kristent hus. Så sto jeg der, og så funket ikke noen av vitsene. Det slo liksom ikke helt an da. Og, ja. Ja, fordi... Nei, fuck nugget passet ikke så bra blant Jesus og sånn da. Nei. Nå er jeg litt sånn, det er litt vanskelig, ass. Ok, før vi går videre til neste runde, så må vi faktisk kvitte oss med en til. Altså, jeg synes... Hva tenker du, Snorre? Jeg synes den siste historien virket lite troverdig, ass. Fordi står man i kjerka en gang? Ta kjerka en Det var grendehus, sånn afterkrekk. Så det er sånn hus hvor de samles. Sånn afterchurch på sånn Ja, sånn, ja. Jeg vil fortsatt forsvare nummer 4, ja. Han... Jeg påstår, jeg tror nummer 3 må ut. Nei, han skal du være forsiktig med, Henrik. Bryr deg om å flørte. Han var ikke lov å le, da.
Jeg synes treeren virker mer troverdig enn fireren i hvert fall. Ja, jeg kan være enig. Jeg tenker fireren må ut. Hva tenker du, Baris? Ja, eventuelt nummer 2 da. Ser jo at det der er venninna til Maria Stavang. Hun er jo... Det er jo samme gjengen. Jeg føler at hun har litt selvtillit. Du ser at han kanskje har stått foran folk før. Da meg og Snorre stemmer på sistemann, og dere velger de to. Greit. Jeg kan være enig. Ok, sistemann ut. Adios! Ok. Vi har fått hørt en vits. Vi har hørt når de har bomba ut. Så det var komiker. Det er jo å finne balansen mellom liksom det som er for drøyt og det som er litt gøy. Man skal pushe grenser, men ikke gå over den. Ja. Så om dere kan fortelle deres drøyeste vits til oss. Nå. Ja, skal jeg begynne? Ja, dere som Dere så på meg, så... Kontroversielle vits. Ja, jeg var som sagt i Geiranger i helgen, og ingen så meg og sånn. Men det var noen som så meg, det var gjestene da. Så jeg reiste meg opp, og så bare drøssa det litt sånn hvitt ned, mens alle så. Så merket jeg bare, oi, alle ser på meg sånn. So I've been with Marius lately, så... Ja. Ja, det er drøy å dra det slår like bra an som her nå, for å si det sånn. Det var i hvert fall ikke en sjamandur, Det var gøy. Og nummer 2? Ja, jeg tenkte jeg skulle ta dere med tilbake til en gang hvor jeg fikk veldig overtenning. Siden dere lurte på hvordan det så ut. Fordi man får jo litt nerver og sånn, sant? Og da pleier jeg å be en bønn. Og da føler jeg at jeg får kontakt med hele meg. Det blir litt sånn... O mektige og forsonlige Fader, lat oss ødmykt bøye oss i støv i takksemd for alle dine talløse velsigninger, og helt frem og vende om våre frastøytende hjerter fra vondskap. Slå våre grådige tanker og pisk vår lystige attro som en høygaffel sjel presser våre bestialske nase mot hver en stein. Og blinder øynene våre med billige perler og brosjer og alle andre verdslige og vonde ting. Amen. Du er faen meg fucka, ass. Hva i helvete? Det der synes jeg Ok, ja, nummer 3. Ja, jeg har ikke så veldig lyst til å gjenta på en måte de mest kontroversielle vitsene, for jeg har lyst til å tenke på faktisk karrieren min fremover. Men jeg kan fortelle kontekst. Jeg er jo samisk, og så skulle jeg til Snåsa for å stå, og der er det veldig mye samer. Og da dro jeg ganske harde samevitser etter at jeg hadde researchet den plassen og sånt. Og så vet jeg at det kan virke som at jeg er litt sånn deadpan akkurat nå. Og det er egentlig bare fordi jeg var veldig, veldig hypet på å være med og møte Snorre fra Gauteshow. Men så har jeg dysleksi, og så jeg at det var Snorre fra Guttashow, og da ble jeg jævlig skutt ned, ass. Og det skjønner jeg er en skuffelse, ass. Ja, sitter Snorre Klandrøyre med ny hatt og bart. Ok. Hun nummer 2 imponerte meg faktisk på den der. Folkens, dessverre, jeg liker deg nummer 1, men jeg tror kanskje ikke du når helt opp, og så er ikke mange komikere som går med Fitbit. Helsa er faen meg det siste de tenker på. Jeg tror du må gå. Ja, enig. Send hjem. Det er Polar. Ja, still. Få den ut. Få den ut. Ja, jeg er enig faktisk. Ja, jeg hadde med 4 billetter til dere til Josefines i kveld, ja, men det får dere ikke. Helvete, altså! Noe av det morsomste jeg vet, hvis jeg skulle se på Ikke lov å le på hytta, det er roast. Roast er en kunst, og roast er noe som komikere skal kan. Nå har dere 2 minutter hver på fremfør. Jeg tenker vi kan starte med gutten da. Dag. Ja. Ja, jeg kjenner jo ikke så veldig til dere, men så blir det jo litt sånn på utseendet. Men jeg tenker Oscar. Du ser ut som noen som var gammel nok til å lese Harry Potter-bøkene da de kom ut, men likevel måtte vente på filmene for at du ikke kan lese. Dere kopierer jo contentet deres, er jo veldig mye sånn billig kopi av Mr. Beast og Sidemen fra Wish. Mr. Beast kom jo nylig i sånn trøbbel for at noen i crewet hans hadde snakket med mindreårige. Så jeg tenker at det er på tide at du tar en page out of his book og sparker Snorre. Nei, faen, vent. Det var du som klinte med den 15-åringen. Du var ikke 15, men point taken. Ja, stemmer. Det var en kyss. Snorre, du har jeg litt mer sans for. Du er liksom bautaen i guttegruppa. Du er morsom, kjekk,
Snill, karismatisk. Bare jævla synd da, at håret ditt fikk Alzheimer, så glemte å passe inn med resten av utseendet ditt. Du ser faktisk så gammel ut med den hårlinja at det ser ut som du har fått samme sykdom som håret ditt, nemlig demens. Så, men nei, jeg liker deg, for du har jo briller, ikke sant? Det er samme sånn som meg. Det setter jeg pris på. Kødda, jeg bruker faktisk ikke briller. Jeg kan fortsatt se den jævla lange hårlinja di herfra, så dessverre. Henrik, jeg liker contentet ditt også, fordi jeg setter pris på det, fordi at når jeg ikke får sove, så setter jeg på sånn house store-video du har med en gang, og bare slukner på et øyeblikk. Jeg er litt skuffet da, for at Henrik Oven ikke var her i dag. Jeg hadde litt hypet på. Men jeg tenker at jeg får nøye meg med Henrik Viken og han til din høyre med Høye Viken. Fy faen. Så har vi deg da, til slutt. Deg vet jeg faktisk ikke om jeg har så mye på. Jeg tror ikke du er kjent nok til at jeg egentlig vet hvem du er. Du sa jo det da, i sted, at komikere er litt sånn folk som har få følgere og sånt, ikke sant? Og nå synes jeg det er litt morsomt, for du er jo den som har færrest følgere her, og likevel så er du ikke morsom. Ja, sikkert ikke det. Hvis jeg ikke har blitt tatt med, så er det 350 000. For så vidt så er du jo god i noe. Jeg så Twitteren din, eller X da, og da hadde du lagt ut sånn screenshot, hvor det stod sånn artikkel hvor du sa jeg har veldig godt sånn dra-til-tryne. Da tenker jeg at det er jo veldig bra for deg da, at du faktisk er god i noe. Så jeg vet ikke om du vil jeg skal fortsette, eller om du er nøyd med. Så jeg tenker at du er jo vanligvis den som vinner surbøtta i hver eneste video. Så jeg vet ikke om du har lyst til å fortsette, eller? Det går helt fint for meg. Jeg kan jo for så vidt avslutte med å si da, at du skrev jo for så vidt at det er veldig vanskelig å få deg til å holde kjeft, eller at du holder ikke kjeft. Og det tenker jeg det er veldig, veldig modig av deg å si, når det åpenbart er så jævla mange som skulle ønske at du gjorde det. Ja. Ta den da. Nei, dem jeg kommer hit for glede. Nei, kom igjen, ta meg. Ta da. Vi kjører tilbake. Du startet med roast, og så ble det hate speech. Ja, Han ble pissed. Men det er greit med følelser. Vi skal dele alt her. Men er det guttastemning å dele følelser og sånn? Ja. Eller blir det for sånn? Snakk bare på følelser, hva faen tror du? Vi kan starte ut i... Eller går det greit? Ja, begynn her. Han er litt sår akkurat nå, men... Jeg synes det er veldig interessant, fordi du sitter jo med den sleggen eller dom. Er det for å få litt mer selvtillit? Fordi at du føler deg så liten, egentlig? Nei. Det er bare for at jeg fikk den, men da får jeg kjede meg. Fordi ut ifra reaksjonen din i sted, så fikk jeg en følelse av at du egentlig bare har lyst til å løpe ut herifra. Hvorfor ser du sånn på meg? Nei, du snakket til meg vanlig. Nei, jeg følte du skulle si noe. Du vet, av og til når det liksom er sånn at jeg prøver å legge til rette for de som er litt nervøse og litt mer usikre, sant? Så skulle jeg gi deg rom for å snakke, sånn at du ikke blir helt overkjørt. Men jeg vil heller gå egentlig på sånn viben jeg har fått fra dere nå, skjønner jeg. Dere kler dere ut for å virke humoristiske, men det er ingen som ler. Har vi ledd? Nei. Jeg synes egentlig det bare er... Jeg gir meg, jeg gidder ikke dette. Jeg tror vi må ha stemt ut komikeren tidligere, ass. Du er jo bare pissed. Du ble lei deg. Jeg synes han var decent da. Jeg synes han er decent, men det er veldig åpenbart at han har forberedt seg godt da. Vet du hva? Han har faktisk kommet på noen vitser i dag. Ja. Så jeg synes han kommer best frem ut av det i hvert fall. Du er litt for spacet, Ja. kanskje. Men du gjør det sikkert bra på teater. Ja, det er veldig bra Det er skuespiller. gøy at alle komikerne likte Snorre, eller at dem som da angivelig er komikere, var veldig stor fan av deg, Snorre. Jeg tar det som et kompliment i så fall, men jeg har ikke helt den viben her. Jeg tror de bare hater deg. Ja, det kan jeg. Vi sender hjem. Jeg er Skøyen.
Spåkona. Adios. Ja, jeg tror ikke jeg skal spå fremtiden din igjen. Da har gutta blitt enige her, men la oss få se hvem som faktisk er komikeren. Serr! Wow. Åja. Yeah! Det kunne du, ja? Bro, hva skjer med dere kokkenessene her, da? Men det er jævlig bra. Du ser det er Dag Sørås-kokkenessen. Bra jobba. Well done! Veldig bra jobba. Det må sies. Sporty av de andre også. Det var mye morsomme innslag fra samtlige her. Ja. Har dere jobbet med noe, liksom, eller er det bare random? Instagram-profil med Brace Martin, liksom. Det er lættis, da. Gjerne følg. Legger bare ut humorvideo på TikTok, egentlig. Så Not Real Riz. Ja, det kan vi ha. Not real risk. Det heter det. Det er det jeg heter på TikTok, ja. Åja. Ja, det... Driver med skuespill. Ja, Ja, og det jeg sa, selvtilliten til en skuespiller. Nei, jeg har vært komiker i 1,5 år nå. Jeg har nylig flyttet til Oslo for å holde på med det. Jeg har stått ganske så å si overalt rundt om i landet. Bare synes jeg det er gøy. Og jeg har jo hørt at du har tatt kurs på RDK, ikke sant? På Josefines Vertshus. Så jeg synes det var litt gøy, og så måtte jeg bare holde meg og prøve å være så nøytral som mulig. Nei, jeg jobber som DJ, så jeg har ikke gjort noe av dette her. Ja. Veldig bra. Og vi faen meg klarte det da. Ja. Vi har 2 av 2 vi nå. Vi klarte forrige. Hvem er jomfru? Men takk for at dere kom. Takk for at dere så på videoen. Lik, sub, abonner det som er hele regla. Oskar må gjerne legge seg her på Jesper. Ja, jeg må ta en liten napp, jeg nå. Det er jævla kaldt her. Vet du hva Hitler sa når han frøs da? Sleng på en Han sa det. Herregud. Det var det han sa. Vet du hva Hitler sa når jødene kom på bussen da? Full Nei. Å fy faen, du skjønte den. Det var treg, ass. Det var treg.